Det er bare et sånt konsept jeg hadde litt lyst til å avslutte med, som jeg tror det er veldig relevant for krypto, men jeg tror egentlig i ditt liv også med kolonial og ODA og all den kritikken som har vært på at det ikke er lønnsomt, det er en for dårlig idé, man klarer ikke å gjennomføre det, så er det jo en sånn her, spesielt de som er på Twitter da, ser jo ofte sånn memes med sånn her normalfordeling. Og så liksom, innenfor ett standardavvik så er det kanskje en karakter som er veldig stressa over at ok, blir det her å funke? Er ideen god nok? Og så på den siste delen av standardavviket så er det liksom noen som har veldig lite kunnskap, men som bare gjør enkle konklusjoner. Mens på den andre siden så er det noen som er blitt veldig smart og som tåler å stå i noe lenge nok. Og det er veldig relevant for krypto, for der har du jo begge deler. Du har noen som har veldig lite kunnskap, men som har trua på at det her er fremtiden. Og så har du de som har ekstremt mye kunnskap, som er også veldig sikre på det. Men så er jo de fleste majoriteten er jo en plass i midten, hvor det er store utfordringer, det er store muligheter, men der er en litt sånn stressa hverdag å være i. Hvordan ser du bare på hele den der dynamikken, at hvis du skal jobbe i fremtiden, investere i nye prosjekter, så må du også tåle å være i en veldig sånn støyete hverdag og være usikker, men samtidig ha trua på at det du bygger for fremtiden kan gå da? Ja, jeg tror det kjennetegner jo også litt hvem som entreprenøren som, altså det handler jo litt om risiko også, ikke sant? Hva som føles trygt, hva som ikke føles trygt. Jeg vil si, jeg vet ikke om jeg er på hvilken side, om av og til så føler jeg meg at her har vi stålkontroll, og vi ser ting andre ikke ser, og jeg utrolig trygg på argumentasjonen min og tør å stå i det og føler at man hele tiden søker kunnskap som også gjør at man tør å gjøre ting. Sant? Det er det samme liksom, med ODA og alle ekspertene sa at dette kommer ikke til å lykkes. Og så har jeg alltid sagt at når Elon Musk klarer å dra en rakett opp i atmosfæren og så lande den autonomt på en flåte ute i Atlanterhavet. Når det er mulig, så mener jeg da skal det være mulig å få positiv enhetsøkonomi i en verdikjede på nett. Så det er nok litt sånn der personlighetstype. Jeg tror for min del så har jeg alltid vært liksom ekstremt fascinert av de menneskene som har stått og bare stått i det og turt å prøve. Og jeg pleier liksom å si sånn at fremtiden skjer ikke bare. Det er ikke noe sånn at man kan sitte, ja, men dette og dette kommer til å skje i fremtiden. Definisjonsmakten til fremtiden sitter hos de som velger å skape fremtiden. Og det er litt sånn uttrykt, og da må du tørre å ta risiko. Og så tror jeg litt som der risikovillig person, så vet du ikke av og til om du bare er helt på bærtur, og bare gjør ting for det du synes det er gøy og egentlig ikke har peiling på hva du driver med, men det er litt det å tørre å hive seg utpå som jeg tror er viktig også, altså. Og det henger jo litt sammen med, nei, jeg tror det der er veldig mye knyttet til personlighet, men jeg tror når det kommer til krypto, så, og dette gjelder ikke bare krypto, dette gjelder jo liksom all implementering av ny teknologi, så det er ikke noe nytt med krypto og blockchain. Du ser de samme mønstrene i sånn, til tidenes morgen i forhold til folk som driver innovasjon, som er upopulære, som gjør ting som andre ikke skjønner, som får mye kritikk, men som står i det for det de tror på det. Og det er det jeg synes er fascinerende når du ser historisk. Og liksom spørsmålstegn jeg stiller meg også til aktører i liksom incumbent, som man kaller det da, men aktører i etablerte bransjer, etablerte industrier, hvor litt den der mangel på nysgjerrighet og kanskje ydmykhet gjør at man til syvende og sist faller gang på gang på gang på gang. Og så er det liksom tilbake til personlighet. Vi er forskjellige alle mennesker, og takk Gud for det at man har at vi er forskjellige, men jeg tror verden er, som jeg sa, altså, vi er avhengige av folk som går foran og skaper fremtiden, og det har vært inspirerende for meg å få lov til å jobbe med sånne mennesker. Og det har vært min store inspirasjonskilde. Og så får man heller tåle at folk sier at man er naiv og overambisiøs og bare prater nonsens. Og så tror jeg jo det er sikkert mange ting som jeg har tenkt på og grublet på som aldri har livets rett, men
men når du først treffer, så det fantastisk gøy å være med, og liksom avslutningsvis, liksom sånn, to ting med ODA som har vært helt fantastisk, som følge av at man har turt å være en del av team som går foran, og det ene jo at vi har tiltrukket oss så mye flinke folk. Så klart når jeg leser om Kristin som nå blir ODA Norge-sjef, sånn, så det nesten så jeg blir rørt så jeg gråter, fordi at det å få lov til å jobbe sammen med henne og se hvilken reise hun har hatt og se det ansvar hun får, så kult. Jeg nevnte André også, og helt klart Grunder-teamet og veldig mange mennesker i ODA generelt, at det å få lov til å jobbe med så mange flinke mennesker, også Espen Malmo, utrolig givende. Det liksom det ene aspektet, og det andre aspektet jo det å få lov til å jobbe med kundeverdi. Altså den gleden av å få en klem lille julaften, fordi at du redder den kundens julemiddag, eller komme og bli heia på, og virkelig gjøre en forskjell. Jeg tror liksom de kombinasjonene med å få lov til å jobbe med ting som gjør en forskjell, og gjør livet bedre til folk, kombinert at du får lov til å jobbe med ekstremt flinke folk, har for meg vært den ekstremt, eller den desidert viktigste drivkraften, og det som får meg opp om morgenen, og som gjør det gøy å leve, men som også en viktig oppskrift i forhold til det å faktisk lykkes med å starte selskaper, med å gjennomføre prosjekter.